Hei alle sammen og velkommen til Vi skal åpne opp luke nummer 10 den 10. desember. Christian er fremdeles syk, så da igjen så er det Oscar som må da igjen åpne opp lukene for oss i dag også. 10. desember. Jeg får jo ikke den. Sånn. Tull og tøys. Romskip. Ok. Nei, men da det vel egentlig bare for oss å si... Ha det bra. Ha det bra, og takk for at du har sett på. Ja. Og så ses vi igjen i morgen, og så fortsatt ha en god helg. Ja. Ha det bra, folkens! Ha det! Hei, hei!